Det har blitt annonsert nye navn på Office-pakkene fra Microsoft, så i denne videoen skal du få se hva det betyr for deg. Følg med. Hei, jeg heter Christian. Jeg er kunderådgiver her på AGS. Synes du det er vanskelig å holde oversikt over de forskjellige Office-pakkene, hva som inkluderte de og hva de heter? Da er du ikke alene. Og nå gjør endelig Microsoft det enkle for oss dødelige. 21. april endrer Microsoft navnet på Office 365-pakkene for små og mellomstore bedrifter. Microsoft har et veldig stort fokus på produktet Microsoft 365. Og de fortsetter innovasjonen av dette, så de ønsker å få fokuset litt bort fra det tradisjonelle Office som folk typisk forbinder med Word, Excel og PowerPoint, og over til Microsoft 365, som skal være vanvittig mye mer enn kun disse enkle programmene, og det tenkes ofte på høy sikkerhet og samhandlingsfunksjoner. Microsoft er faktisk gjenkjent som en ledende sikkerhetsleverandør. Så, hva betyr egentlig dette for deg? Det vil først og fremst være enklere å huske hva pakkene heter, da alle tar utgangspunkt i Microsoft 365-pakketering. Dette vil gjøre det enklere å vite hva slags nivå man ligger på tjenester og sikkerhet. Det har ingen påvirkning på kostnader eller innhold av tjenester. Det vil være akkurat som før, så det skal ikke være noe veldig stor betydning for deg. Så, hva heter de før, og hva heter de nå? Det som før 21. april het Office 365 Business Essentials, som inneholder nettversjonen av Mail, OneDrive, SharePoint og Teams, den heter nå Microsoft 365 Business Basic. Legg merke til at dette er Basic, så dette er miniputtutgaven av tjenestene og en mindre pakke. Den vanligste Office-pakken som inneholder både nettversjon og skrivebordsapplikasjoner til Office-tjenestene, som før het Office 365 Business Premium, den heter nå Microsoft 365 Business Standard. Så dette er den vanligste pakken. Et tak opp derfra igjen er Microsoft 365 Business. Den har de samme applikasjonene som Office 365, bare med avanserte sikkerhetstjenester på toppen. Denne vil nå hete Microsoft 365 Business Premium. Og som premiepakke vil det følge med et veldig høyt nivå med sikkerhet. Så da har vi Basic, Standard og premiepakke. Disse tre pakkene er ikke de eneste med navnendring. Det gjelder også Office 365 Business og Office 365 Pro Plus. De holdes på en måte utenfor paketeringen fra liten til stor, men vil også gå under Microsoft 365-paraplyen. Office 365 Business vil hete Microsoft 365 Apps for Business, mens Pro Plus vil hete Apps for Enterprise. Det blir kanskje mange faguttrykk etter det andre, men i all hovedsak skal dette gi en bedre veiledning på pakkene. Det må også nevnes at Office 365 abonnementer forsvinner ikke helt. Det er kun abonnementene for små og mellomstore bedrifter. Det vil si at Office abonnementene lever videre under Enterprise og Educational lisenser. Så en oppsummering er jo navnendringen. Office pakkene til små og mellomstore bedrifter. Det vil nå hete Microsoft 365 Basic, Standard og Premium. Det er ingen påvirkning på innhold eller kostnad, så dere kan fortsette å arbeide som før. Det vil gi en enklere oversikt over hvilket nivå man ligger på, både på omfang av tjenester og sikkerhet. Det var alt jeg hadde for denne gang. Håper du likte videoen. Vi deler ukentlig innlegg med faglig innhold, så følg med videre på LinkedIn eller blog.ags.no. Vi ses i neste innlegg.